Hei og velkommen til podcast nummer 13. I dag har jeg lyst til å vise hvordan jeg tenker om mennesker og intelligenser. Jeg har tegnet opp noen tegninger for å gjøre det til noe konkret og forståelig for alle. Fordelen med å vise det på denne måten er at du tar bort alle faktorer som hudfarge, kroppsfasong, hårlengde, dialekt, språklig etnisitet, ideologisk eller religiøs bakgrunn, samt sosiale konvensjoner osv. Vi ser på en hypotetisk modell av hjernen, hvordan den skal stimuleres. Mitt navn er Torfinn Johansen. Jeg er spesialpedagog med spesialisering innenfor psykososiale vansker, det som før het sosiale og emosjonelle vansker. I det første bildet har jeg forenklet veldig. Jeg har tatt bort 2 av talentene av de 8. Jeg tror jeg kan forklare uten at alle sammen er med. Stopp gjerne videoen hvis du vil studere nøyere hva som står der. Utfordringene med et slikt bilde er at det ikke finnes detaljer. En dag skal jeg lage dette også, men ikke nå. Jeg holder meg til enkle figurer denne gangen. Det neste bildet. Her legger jeg på en sirkel. Kommer dette mennesket eller dine verdier over denne sirkelen, skjer det noe magisk. Du blir glad av å gjøre nettopp dette. Du har lyst til å gjøre mer av det her. Hjernen din veileder deg til å gjøre mer av det samme. Da stimulerer vi hjernen som den er ment til å stimuleres. Jeg har tidligere snakket om at hjernen har behov for ulik stimuli, så om du har flere talenter, vil du bli glad av å gjøre flere ting. Jeg har også snakket om vinduer for talentene dine. Om talentet ditt er matematisk logisk, og i skolen vil du elske å arbeide med matematikk og lære. Kan barnet leke matematisk med hjernetrim sammen med andre, vil fritiden kombinere sosial og matematisk logisk lek. Finner du ingen å leke med på denne måten, eller kanskje ikke kommer på at de kan leke med matematikk når en er 6 år, ja, da kan livet bli vanskeligere. Skolen favoriserer nemlig sosiallek som rollespill og felles oppmerksomhet med konkrete leker. I hovedtrekk er du matematisk logisk, men det betyr ikke at du ikke har andre behov også. Altså å være sammen med noen, selv om leken ikke befatter seg med matematikk. Fordelen er også at det du har talent på, fester seg på hjernen. Du blir god på det mye lettere enn mange andre som har andre talenter. På det tredje bildet legger jeg opp på en stjerne, hvor tuppene av stjernen er det som avgjør hva du velger å gjøre. Se på det her eksempelet. I dette eksempelet har mennesket 3 talenter. Det er musikalsk, verbalspråklig og kroppslig kinestetisk. Alle egenskapene en musiker må ha. Denne personen vil kanskje begynne å skrive egne sanger. Det er det som gjør dette mennesket glad. Kroppslig kinestetisk er også nødvendig. Finmotorikk for å spille en gitar eller piano er et sånt eksempel. En artist som for eksempel Bruce Springsteen vil ha alle disse egenskapene. Han kan spille gitar, han kan skrive sanger, og han er musikalsk. Hvis talentet personlig hadde vært med, ville han skåret høyt også her. Logikken her er enkel. Talent er lik intelligens.
Flere musikere og skuespillere har offentlig sagt at de ble utsatt for mobbing som barn. Hvorfor? Kan det være det sosiale talentet? Musikere har felles oppmerksomhet rundt musikk. Det er enkelt for de som kan det. En form for samhandling og bringer masse glede. Samtidig er det en intelligens som mange ikke kan ta del i på samme måte over tid. Det vil bli kjedelig. De er annerledes, de bygger sin identitet rundt musikken, og heldigvis går det an for noen å leve av musikk. De har høy intelligens rundt det musikalske spektret, uansett hva det er. Men så har vi den sosiale janteloven. Du skal ikke tro at du er noe. Du skal ikke ha høyere intelligens enn meg, før du har bevist at du kan fikse deg en tilhengerflokk. Da kan jeg anerkjenne deg. Nok en skjærsild, utrolig vanskelig for barn å etterleve. La meg legge til et fjerde bilde, en tenkt annen person. Jeg legger til et bilde som er spissformulert. Det finnes smarte mennesker i politikken og offentlig sektor også. Dette mennesket er særdeles sosialt og litt musikalsk. Mennesker blir glad av musikk, men kanskje ikke i så stor grad at det vil utøve musikk. Dette kan være typisk alle utdanningsyrker innenfor offentlig sektor. Det kan være lærer, rektor eller politiker. Det er det her vi kaller for personlig egnet for å arbeide i offentlig sektor. Nå er talentet begrenset på andre felt, men om personen er særs dyktig på bruk av makt og er ekstrovert, kanskje har vært en mobber, vil det være en suksesskombinasjon som kan bringe personen langt, uten å ha en særlig dybdeforståelse av samfunnet. Med andre ord favoriserer samfunnet i dag ekstroverte maktbrukere. Tilbake til den musikerpersonen. Den kan også være interessert i et samfunnsspørsmål. La oss si at de har diskutert mye gjennom oppveksten med foreldrene, men det sosiale talentet er begrenset, så deres meninger vil ikke bli hørt, fordi de ikke evner til å samle flokken gjennom å skape felles fiender. Å skape felles fiender er også en felles oppmerksomhet. Den enkleste måten å samhandle på. Musikeren liker heller å snakke opp mennesker framfor å snakke ned mennesker. Også utenfor flokken. Så om de har et ønske om å engasjere seg politisk, vil de sannsynligvis ikke rekke opp fordi de ikke har de rette egenskapene. Felles fiende er så viktig for politikere og offentlig sektor. Det er dette som er den viktigste delen av sosiale kompetansen. Felles oppmerksomhet rundt sak, debattere en sak er abstrakt. Det har mange av de sosiale ikke kunnskaper nok om. De har ikke evnen til å se at andre har andre talenter, en annen type hjerne. Så de lager et skolesystem som favoriserer de sosiale med lite pugging og hjernetrim. Altså et utdanningssystem som favoriserer dem selv om de var barna som vokste opp nå. Vårt psykiatrisystem er laget ved at det er de sosiale som definerer verden slik den skal være. Overdiagnostiseringen er laget etter malen «du er ikke som meg, derfor er det noe galt med deg». Så hva er meg? Det er mangel på sosial kompetanse. Litt forenklet. Du liker ikke snakke negativt om de riktige personene, eller at du ikke er ekstrovert. Forklaringen er på plass, og nå skal jeg vise hvordan en hjerne kan se ut og vise konsekvensen av mobbing.
Først bilde 4. Et menneske som jeg mener har økt risiko for å bli mobbet. Det viser et svært intelligent barn med mange talenter som her defineres som matematisk logisk, naturalistisk, verbalt språklig og kroppslig kinestetisk. Når mobbing har vart en stund, begynner hjernen å krympe funksjonelt, og en mister seg selv litt. IQ reduseres. Jeg har ingen fasitsvar på hvor mye det er vanlig at det reduseres under mobbing og stress, men jeg vet at Viggo Kristiansen ble målt til en IQ på 85 da han ble mobbet som verst, og til 100 da hjernen var normalisert mens han satt i fengsel. 85 i IQ er rett over lett psykisk utviklingshemmet. En måte å ta med at han var utsatt for seksuelle overgrep. Skolefaglig utgjør det store forskjeller i forhold til å greie å henge med. Når amygdala er i alarmberedskap, sliter frontallappen med å arbeide. Det fører oss til det siste bildet. Nå er det bare matematisk-logiske talenter som utløser lykkefølelse. Det matematisk-logiske talentet blir en slags halmstrå, en form for identitet, en form for motsvar til alle variasjonene av du er dum-utsagnene en møter under mobbing. Men jeg er flinkere enn deg i matematikk. Tanker er en overlevelsesmekanisme, et halmstrå. Potensialet er ennå der, men barnet får ikke utvikle dem, fordi de forsøker å finne ut hvordan de skal få mobbingen til å stoppe. Barnet får ikke utviklet sine evner til det potensialet det egentlig har. Frontallappen har ikke tid til å styre barnet i retning lyst til å lære. Frontallappen er styrepinnen. Den er opptatt med å legge lokk på amygdala, stresset. Barnet føler seg raskere sliten og mister konsentrasjon raskere, fordi følelsene popper fram hele tida. Kanskje er det ikke barna som er syke, men et samfunn som ikke godtar at alle barn ikke har det sosiale talentet. Samfunnet ser det som nødvendig å diagnostisere store mengder ikke-sosiale barn. Blir ikke det veldig rart?